Nå er vi på vei inn til Ellipseklinikken, hvor jeg skal starte min første behandling i min blindi, ja, mitt blindi-prosjekt. Det er først en runde med Botox, og så er det to uker før jeg skal prøve Restylane. Så er det noe tannbleking, og så er det noe trimming av øynbryn og hår og alt mulig. Det verste er at jeg er faktisk sånn genuint nervøs, fordi at Botox er jo strengt tatt gift som dytter inn i ansiktet for å lamme musklene, og det høres veldig lite bra ut, og jeg er livredd for å bli sendt ut som Magnus Rønningen. Men jeg har i hvert fall blitt forsikret om at de som driver dette her på Ellipseklinikken vet hva de holder på med, så jeg får bare stole på det. Så om en time så får jeg ikke gjort noe med det uansett. Da sitter jeg inne i et halvt år, så da vil ja, tiden vil vise hvordan det slår at jeg blir sendt. Og så skal jeg tegne deg bare med en pen, der skal jeg se om du bruker musklene dine. Så da er du litt sinnet igjen. Så da, tenk på musklene her. Og så heiser jeg opp henne igjen. Får jeg huske på tanken. Nå er det liksom, så snakker vi, legen ble hentet ut to sekunder før hun skulle sette sprøyta. Jeg merker at det er en sånn småabsurd situasjon, men det kribler greit i magen. Det er en abnorm kvise, så det er ikke noe som legen skal måtte ta på sin kappe. Så, nå er du ferdig, gutt. Men, det gir meg. Det er godt. Jo. Det er det. Jeg satt akkurat og tenkte på at jeg skal trekke tenner i morgen, så det er litt sånn her. Jeg tenkte på det, ja. Er det ned på det greiene her, eller er det ned? Nei. Det er det ikke. Det er ikke noe med det å gjøre.